Vi led første nederlag i går. Hvordan oplevede du kampen? Nej, jeg har selvfølgelig blandet følelse i det hele, og så er det ikke godt nok når vi slipper inn 3 mål og taper på utebane for Esbjerg. Esbjerg er godt hold, men så klart vi har forhåpninger om at vi skal slå Esbjerg på utebane, og i alle fall ikke tape kampen. Og så som kampen ble, så selvfølgelig det er unødvendig å slippe inn 3 mål, og det er også unødvendig å tape kampen, og selvfølgelig det er ingen god følelse etterpå. Hvad var det, der gik galt? Jamen, som sagt, så ute så blir det vanskelig å vinne kampen når du slipper inn 3 mål, så det er klart man kan skylde på mye, men klart vårt forsvarsspill, det er ikke 100% som vi vet vi kan klare å gjøre, så er det måske noe offensivt også, måske skaper vi ikke nok muligheter til å score flere, men altså, det er klart det er mange grunner til at det gikk galt i går, så det er ingen en grunn du kan peke på. Det er en kollektiv grunn til at vi taper. Hvordan reiser vi os og kommer videre igen, så vi er klar til på søndag mod Horsens? Nej, som sagt, vi spillerne og trænerne, vi havde spillermøte i dag, som vi plejer at gøre. Gå igennem kampen og bare noget små enkelte ting og blive færdig med kampen. Og selvfølgelig, vi har fokus på noget og bare... Vi har fri dag i morgen, får hvilt godt og gjør klart en ny treningsuke. Og for å få en god treningsuke og bygge opp mye energi, og en god tro på en god prestasjon, så er jeg sikker på at hvis vi får en god prestasjon på søndag, så vil jeg også se et godt resultat. Det er bare å legge det her bak seg. Alle kan tape kampet og ikke la ting fungere, men det viktigste er at vi kommer oss videre, og det makter vi å gjøre. Hvis man så træder et skridt tilbage, og du kigger på hele sæsonstarten, hvordan har den så været for dig personligt? Nej, men det har været 2 clean sheets, og det er klart, det er ikke noget show, som det var i går, at slippe ind 3 mål i en kamp. Det skulle helst være foruten, men i det store hele så har det været okay. Jeg synes fremdeles jeg kan gjøre en del ting bedre, det kommer jeg alltid til at sige, men det har været okay nok. Du er blevet udtaget for det norske landshold igen. Hvordan føles det? Nej, det er godt. Jeg er veldig stolt over det. Jeg er veldig stolt over det grund. Det viser at du gjør noe, du gjør noe godt i hverdagen din, og det er klart når du blir tatt med på landsholdet, så er det jo de beste spillene fra den nasjonen, og det gjør meg selvfølgelig stolt, og jeg er selvfølgelig glad for det.